Jeg elsker smoothie, og den oppskriften jeg skal vise dere nå er perfekt som hverdagssnacks. Men før jeg setter i gang med denne, skal jeg vise dere en spennstig og effektiv øvelse. Kombinasjonen av kakao, peanøttsmør og banan er kjempegod, og i tillegg har jeg melk og mager cottage cheese og yoghurt. Og så er det bare å nyte.